It feels so good to be home again. Hey, you, this is my podcast. Go away. Go away. Let's see how you doing the pressure. Oh. Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah, ain't no errors, baby. It's welcome back, everyone, to season 1, episode 12. My name is George Zagorica, and I'm your host of the Nomadic Business Inside podcast. In this podcast, people have the opportunity to follow my journey as a serial entrepreneur. And from time to time, we're also doing exciting deep dives with other founders, venture capitalists, and people with experience from various industries. In this episode, we're going to take a closer look at a small place far up in Norway called Lofoten. And it's also the place where me and Ann-Sylvia are going to move in the future. We have scheduled an exciting talk with several guests from Lofoten. But unfortunately, this episode is also going to be in Norwegian. So if you're not understanding Norwegian, I'd recommend you to go on YouTube and have a look at the translated video version of this one. If you are speaking Norwegian, velkommen skal dere være. Det blir veldig kjekt å gjøre vår første episode på norsk. Before we move into this episode, I just want to let you know that the people and concepts we feature in this podcast by no means have paid for any placement in this episode, and they're handpicked by me and the rest of the Nomadic Business Inside team. We may or may not have personal investments or interest in the companies we feature, and this content is not to be seen as any investment advice. The episode and show is for entertainment purpose only. You are listening to LD Podcast. Would you like to publish with us? Tell us your story at www.ld.studio/podcasts. Edited and published by LD Studio. Hei, og velkommen inn i leiligheten vår her i Ålesund. Det er her jeg skal sitte i dag for å spille inn denne podcasten. Det her regnet i kjempe mange dager, så det føles litt traust å være tilbake på Sunnmøre og realiteten med et skydekke som omtrent presset ned i asfalten. Men sånn er hverdagen her, og heldigvis skal oss snart flytte til Lofoten, der oss i overgangen til 2024 kjøpte et hus som vi skal pusse opp. Da er oss her med Bjarne Benjaminsen og Ørjan Arnsen fra Lofoten. Dessverre så kunne ikke Ingunn bli med i dag fra Holmen Lofoten, men det tror jeg vi skal leve helt fint med og se veldig mange spennende temaer å dekke. Og personlig så synes jeg det er veldig spennende å gjøre en episode på norsk. Det er det ikke veldig mange av, men samtidig så blir vi forespurt om å gjøre episode på norsk, så det passer seg godt det. Velkommen skal dere være, Ørjan og Bjarne. Vi tok jo kontakt litt før sommeren 2024, for oss hadde lyst til å gjøre den episoden. Det er jo en dårlig skjult hemmelighet at eierne i LD skal flytte til Lofoten. Det er noe vi gleder oss veldig til. Og i den sammenhengen så hadde vi også lyst litt for egen del og litt for lytterne sin del å kartlegge hva slags muligheter som er i Lofoten. Så denne episoden her skal handle stort sett om entreprenørskap oppe i nord. Men før vi hoppet inn i det temaet, så tenkte jeg at det hadde vært kjekt å bli kjent litt med dere. Så tenker jeg å hoppe bare rett på med det, Ørjan. Du jobber og er daglig leder for noe som heter Love Utvikling. Sier jeg det riktig, eller er det Love? Det stemmer det. Love står jo for Lofoten og Vesterålen, så det er veldig godt kjent her. Men for alle utenfor regionen vår, så vet vi ikke nødvendigvis hva det er. Så jeg får sånne telefoner fra telefonselgere som spør meg, sies det Love? Og så spør de, hva gjør dere egentlig? Så ja, men vi er i utviklingsbedrift. Vi jobber med entreprenører og bedrifter og alt mulig. Det er jo det første man møter på hjemmesiden deres er jo naturbasert verdiskapning, eller miljø og naturbasert verdiskapning. Det gir seg jo litt selv at dere velger det som slogan, men kan ikke du utdype litt mer rundt akkurat det? Nei, det er jo det folk lever av her. Det er jo den naturbaserte verdiskapningen, enten om at det er turisterne som kommer for å se den, kommer for å bruke den, kommer for å på en måte være et sted der det er mye mer natur enn andre. Og så er det jo fiskerier og landbruk. Det er jo de største næringene her, sånn at det er jo det som gjør at vi kan bo her. Så sånn sett er det jo liksom ganske enkelt. Og miljøet er jo liksom litt i skuddet for tida. Det er jo, vi skal jo redde verden, så da må alle jobbe med miljøet.
Hvordan funker dette type selskapet? Det private aksjonærer, eller det offentlige eiere som står bak? Vi er stiftet av ca. 50 private eiere og de lokale kommunene. Og de lokale kommunene er de største aksjonærene, men totalt sett så har vi flere private eiere enn offentlige. Vi er en vanlig bedrift, kanskje ikke med hensikt å ta ut profitt, men dynamikken er den samme. Vi er kommersielle, vi tar oppdrag. Vi har ikke, i motsetning til andre lignende selskap, så får vi ikke noe støtte for det vi gjør. Så alt vi gjør er betalt via oppdrag fra lokale kunder. De oppdragene, er det type, altså opererer dere som en konsulentvirksomhet, eller er det på, går det mer i større events og arrangement som... Ja, vi er konsulentvirksomhet, men vi er jo i et lite sted. Sånn at jeg tror at vi er litt mer næringsnær enn mange konsulentselskap, og så er vi nok litt mer som praktisk. Fordi at mange av våre kunder har behov for på en måte mye mer den praktiske hjelpen. Ja. Sånn at det er nok det som er litt av egenarten vår, men i utgangspunktet er det konsulentoppdrag vi driver på med. Men vi gjør også eventer og konferanser, og hverdagen er veldig forskjellig, fordi på en liten plass så har folk behov for veldig mye rart. Det er ikke spesialisert, sånn at vi gjør ting vi aldri har gjort før, og man vet aldri hva som dukker opp på kontoret dagen etter. Så. Jeg håper dere ikke driver alt for masse med kommunikasjon og markedsføring. Nei, det gjør vi ikke, men vi jobber med veldig mange som driver med det. Så du kan fort bli en av våre samarbeidspartner når du kommer hit. Det er jo sånn at det vi ikke kan gjøre selv, det henviser jo til andre. Nei, altså, oss tenker jo mer i retning av eventuelt åpne et kontor i Bodø etter hvert. Så generelt så er det jo veldig masse spennende ord, og jeg tenker... Det som interesserer oss rundt denne episoden er å litt sånn fokusere på den yngste målgruppa som er litt sånn på etableringsbase, 25 år til 35 år, og altså det er jo midt i blinken å få lov å sitte med dere to. Dere er jo begge vært gjennom reise personlig, du Ørjan og Bjarne for så vidt, flyttet tilbake igjen til heimtrakten. Hva er den reisen bestått av, Bjarne? Jo da, jeg bodde jo her fra jeg var ett år gammel og vokste opp midt i Lofoten, på Leknes i Lofoten, med en nærhet til alt. Nærhet. Vi var ute og syklet i gata og så på Søve rett utenfor husstedet nærmest. Så i det jeg var ferdig her på videregående skole, så hadde jeg jo denne her veldig utferdstrangen, ikke sant, så mange kanskje har når du vokser opp på et lite sted. Når du er en lite barn, så tar du det jo for gitt at alt dette her mot naturen, at det er sånn, ikke sant? Du blir imponert når du ser en skog med store tre, men så skjønner du hva i alle dager kommer alle turisterne hit for å se dette her. Det er jo helt vanlig. Så man har jo den der utfordringen. Noen har det mer enn andre, og jeg hadde en voldsom utfordring for å fare rundt i verden. Så jeg kjenner til det der turistens sorg og turistens glede å komme seg ut. Det var mye rundt og loffa i verden, og jeg flyttet så langt jeg kunne til å bo i USA i noen år, og ellers var gjennom en lang reise før jeg etter hvert flyttet tilbake hit. Ørjan nevnte så fint når oss kom inn her. Dere er jo vesentlig bedre kjent enn jeg kjenner dere, men han nevnte så fint når du kom inn. Du ser ut som en hippie-pappa nå. Ja. Ser du det igjen? Jeg kjenner meg igjen. Jeg har kone og to barn, og vi lever lykkelig her nå. Nå har jeg klept håret mitt etter 24 år. Plutselig kjente jeg godt å klippe av å være en sånn verdig eldre herremann. Ja. Ja, men veldig kult. Og du jobber i Lofoten Tidende som ansvarlig redaktør, men du har jo jobbet en stund i avisa. Ja, jeg flyttet, jeg jobbet for så vidt jeg drev på med en del idealistiske greier tidligere nede i Oslo, gataviser blant annet, men da jeg flyttet tilbake til Lofoten, så var det for å jobbe i avisa. Jeg har jobbet i lokalavisen her, både i Lofotposten og i Lofottidene, sånn litt til og fra siden 2013, da det er over i 10 år.
Kanskje litt veldedig fortsatt? Nei, ja, nå man redaktør, så nå, ja, da får man jo betalt for å drive litt ekstra. Ja. Det er sant det. Nei, men jeg alltid synes det er utrolig spennende, og så er jo god kontakt med mange redaktører her på Sunnmøre og overalt egentlig rundt i landet, og jeg prøver alltid å sette meg inn i det. Det må være en litt sånn tøff plass å være når alt rundt det skriker media og fortellinger og video spesielt, og så skal man på en måte stå i det mediumet. Ja, det er jo spennende tider nå for avisbransjen, ikke sant, hvor det blir mer og mer, at det er mer og mer at vi er, at man bruker andre formater, så vi får jo tynt oss og kjørt oss. Det er veldig mye å skrive om, hvis man vil. Ja. Og det er både, ikke sant, folk som driver med det de alltid har gjort, som driver med spennende ting, ikke sant, i privatlivet, men ikke minst selvfølgelig i arbeidslivet, og det de tar seg til for å leve. Og folk er jo utrolig nysgjerrig og spent, ikke sant, på å høre litt om nettopp det. Men redaksjonelle dybden, den forsvinner jo aldri. Altså behovet for redaksjonell dybde, den er jo der. Og det er jo kanskje der sosiale medier og litt for raske medium glipp da. Så just, definitivt en spennende fremtid. Just. Det har vært en, jeg vil si avisbransjen har jo, det har vært et veldig press på avisbransjen for å være veldig rask, ikke sant? For å være til stede og for å konkurrere med det her. Men jeg håper at noe av den der, det første der, den hypen der, er i ferd med å innhente seg, ikke sant? Fordi at helt på poenget med å drive avis er, som du sier, få den redaksjonelle dybden og få spent ut litt mer og få folk til å fortelle litt mer og litt annerledes enn man gjør på sosiale medier. Og selvfølgelig undersøke og drive undersøkende journalistikk. Så det er nok en fremtid for det lokalaviset. Og skal komme litt tilbake til hva Lofoten-tiden dekker og hva deres synspunkt er på entreprenørskap på Lofoten. Men jeg hadde litt lyst til å utfordre dere begge to sånn innledningsvis. Hvis dere skal trekke sånn bratte paralleller, dere er jo bereist begge to, har levd forskjellige plasser i verden. Trekk noen gode og noen onde paralleller til Lofoten, til rundt om den store verden. Hva er det på en måte man kan forvente? Hvis du begynner, Ørjan. Ja, det var et vanskelig spørsmål. Jeg har jo kanskje, når jeg har reist, mer og mer innsett at Lofoten er ganske unikt. Jeg vil ikke på en måte si at det finnes ingen vakrere, eller på en måte, jeg vil ikke rangere det på den måten, men jeg har innsett at du finner ingen plasser som Lofoten. Og så er jo kanskje det jeg i min jobb, og kanskje mange med mine medborgere, det er jo at det skal, på en måte de verdiene man har her skal være så populære at man rett og slett mister den trivsel man har med å bo her, på grunn av at det kommer så mye turister. Så det er jo kanskje den store frykten. Er det folk du snakker om? Altså miljø mellom menneske, væremåte, tilknytning? Er det det du refererer til? Ja, vi har jo en utfordring på at det kommer veldig mange besøkende, og at det finnes områder i Lofoten der man ikke greier å tilrettelegge eller begrense nok. Sånn at det finnes områder i Lofoten der man har utfordringer med å trives. I hvert fall hvis man ikke er veldig sosial. Og så finnes det jo steder i Lofoten helt uten turister som ingen nesten vet om. Men det er jo kanskje den frykten. Jeg vil jo ikke si at man er der, at det her er et uløselig problem. Men det er jo en sånn ting man må jobbe med, tror jeg, her i Lofoten. Og det er jo først og fremst for lokalbefolkningen, det er jo ikke for de som kommer på besøk. De kommer jo fordi at de synes at det er utrolig, sant? Hva tenker du da, Bjørn? Har du noe å supplere på det Ørjan sa her? Altså, er det andre ting som du tenker, det her blir folk overrasket over at sånn er det i Lofoten? Ja, inne på noe her, Ørjan, absolutt. Et stor fordel, eller noe veldig flott med Lofoten, som du for så vidt finner mange også andre steder i verden, men når man har vært ute og reist, så oppdager man da at Lofoten er, og de nære små stedene i Lofoten er sånne små
nærsamfunn der man kan bli kjent med nye mennesker egentlig veldig lett når man bare går inn for det og vil åpne seg. Og det er jo, altså det er noe som de små, som man, du kan si man har det beste fra små samfunn som er på et vis parret med det beste fra det store samfunnet. Det er et gammelt kystsamfunn der man har vant til å vende seg utover, og der det alltid har kommet gjester og besøkende, folk som søkte lykke på Lofothavet, og i dag folk som søker lykken på ulike måter. I Lofoten så blir man kanskje ikke sant, man kan bli tatt imot på den måten, på en menneskelig måte. På sitt beste så er det sånn. Og det er jo helt unikt og helt flott. Og der ligger det veldig kanskje sånn... Veldig vakker definisjon. Ja. Men der kan det jo ligge sånn litt paradoks da, når man skal utvikle næringer, også turistnæring, ikke sant, og man da skal, prøve å tjene penger på de som kommer, eller på hverandre, men det er jo det, liksom, hele det der moderne paradokset som vi lever i, når man prøver å leve av nye næringer, og av nye av ting som man tidligere ikke tjente penger på, ikke sant, så man kan risikere å miste, ikke sant, dugnadsånden og det som holdt oss sammen. Litt sånn sidespørsmål der. Vil du si at det er en sjanse at satsingen på turistnæringen kan ødelegge det Lofoten er? Ja, altså, det er jo alltid en fare for det. Det er jo, man har jo sett det rundt omkring i verden, ikke sant? Du kan dra hvor du vil, til Venezia, eller du drar til... Til Ålesund. Eller til Ålesund, ja. Og rundt omkring, så, altså du, det kan bli et sånn massivt trykk fra turismen, som jeg vil ikke si at det er så... Det har vært mye snakk om det massive trykket fra turismen i Lofoten, men det er selvfølgelig en norsk kontekst, og i den konteksten at vi er veldig vant med plass, og at vi på en måte er vant til at folk ikke skal komme så nær inn på oss. Jeg tror jo at det kan være langt på vei er det bra at folk kommer nær inn på oss, at vi blir ikke sant, kjent med hverandre, at man tar litt grann plass, og det går an å tilrettelegge på en smart og skånsom måte, men det er alltid det der, det jeg kanskje ikke sant, frykter er jo hva det gjør med oss, ikke sant, når vi begynner å behandle turister veldig annerledes og hele tiden ser etter inntjeningsmuligheter og tenker at de skal betale en annen pris enn oss, og plutselig er vi ute på en sånn man kan risikere det å komme ut på en sånn ferd hvor det ikke blir hyggelig lenger, så det håper jeg at vi klarer å styre unna. Det er et tøft tema. Det skal komme litt tilbake på det, for jeg har noen synspunkt her fra Sunnmøre-delen som jeg har litt lyst til å høre fra dere. Men altså, en ting som ingen av dere nevnte helt konkret nå, som jeg lurer på om jeg kanskje er misforstått, eller om dere bare valgte å ikke fokusere så mye på, men det er jo at jeg sitter med et inntrykk både blant våre nettverk i Norge, men det er jo våre nettverk i Europa og utenfor Europa, at det er mange som opplever Norge som helhet som er litt vanskelig boble å finne seg til rette til, i hvert fall når man er vant med veldig kreative, utstrålende, alternative kulturer. Der på både det emosjonelle aktivitetsnivået er veldig høyt da. Og så er det mange som sier, men i nord, og spesielt i Lofoten, der er det annerledes. Der er det farger, der er det kunst, der er det ting som skjer, og det er nesten som, jeg har litt det inntrykket at det er ulike tettsteder ut på Lofoten som har utviklet seg som en litt type artist residences. Slår jeg helt feil her, eller? Ja, vi har jo det uttrykket, du har det ikke mer artig enn du gjør det selv. Og det er mange som har kommet hit for å ha det artig, og det blir gjort masse. Det er kunstnere som strømmer til, også på grunn av naturen, og finner sin egne samfunn, og det der sprer seg jo da, og kan jo da blande seg med kan si, den gamle væremåten, som jo alltid var, ikke sant,
i eldre tider så kjente man jo hverandre. Altså, det var kanskje en del folk som var trauste og som ikke møtte opp og bygde festen, men så var det alltid en del andre som gjorde det og som tok det, og som tok det helt ut. Så når de der, det er jo det samme, når det nære og det verdensvante møtes, da kan det oppstå helt magiske ting. Ja, hva tenker du, Ørjan? Ja, nei, jeg tenker vi har jo det der uttrykket Nordens italienere, og det er jo nordlendingen og luftværingen. Så du er nok inne på noe der, og i Lofoten har vi jo hatt 1000 år tradisjon på å ha masse folk på besøk. Først via fiske, og for det via eksporten på tørrfisk og alt det der. Veldig spennende. Og når jeg reiser, så fer jeg ofte til Latinamerika, fordi at jeg synes det er så lett å bli kjent med folk, og jeg synes liksom Lofoten har litt den der parallellen med at du blir liksom rørt velkommen i gata når du kommer til et nytt sted, så, ja. Så det er kult at du nevner. Det er kult at du nevner. Også er jo selv kommet hjem fra Ecuador nå etter 6 måneder, og så tok del av oss, fikk jo en ung datter i september, og tok litt til det valget at, nei, nå orker jeg ikke mer, på en måte litt sånn den litt sånn innelukkeheten man kanskje finner, spesielt på Sunnmøre da. Og har vært masse i Sør-Amerika tidligere, men var da 6 måneder i Ecuador, og når den avgjørelsen falt at vi skulle kjøpe hus i Sørvågen, så var jo det litt på grunn av at vi følte oss sikre at skal det være en plass i Norge der vi føler på en måte vi kan ha en base livslangt, for oss er på en måte kjem begge, både partneren min og meg kjem begge litt fra sånne nomadiske familier som verken eller har liksom noe store lange slektstre noe sted da. Begge mine foreldre er fra Tyskland, henne sin mor er fra Filippinene, faren er fra ei øy som heter Smøla, så det er liksom, der er ingen røtter som oss må holde oss fast i. Og det landet litt sånn på oss nå snart å velge liksom familieheimen og det som skal klare å romme nok av både besteforeldre og barn på besøk og julefest og sånne ting. Og da tenkte oss jo, men når det valget skal bli gjort, så av alle ting så er det kanskje er det Moskenes som er det stedet, fordi en ting er, det er fint å ha en base i Norge, det er mange digitale nomader i vår alder som tjener godt med penger og er selskap som er ganske innstilt på det, at en base i Norge, det må man ha, selv om man på en måte er ute i verden og farta og bor litt forskjellige steder. Så for oss så falt det veldig naturlig da, og egentlig tenke at jo, Moskenes kan være det stedet, fordi der er det, sånn som du innleder da, Bjørne, det er lite nok for at våre barn kan sykle og kose seg og ha den naturopplevelsen som jeg var så glad i å få når jeg flyttet til Norge som 5-åring på en bygd, den tryggheten. Men så er det likevel sansen for en internasjonal kultur, der er på en måte den sansen, altså selv om det er mange små bygder, så er det en type internasjonal presens utover egentlig hele Lofoten, men kanskje da spesielt noen tettsteder. Og så var det jo en sånn annen ting at på en måte ferga fra Sørvågen eller Moskenes til Bodø, den legger jo et sånt helt nytt perspektiv på det hele. Hvor nærme er man på en måte sivilisasjon? Grensviktur. Og så har du jo den eneste latinamerikanske restauranten i nærheten av deg. Meksikansk på Hamnøya, så der har du en god mulighet til å få oppleve det Latinamerika har bodd i. Kult. Nei, men det er altså, så er det andre ting som jeg tenker på en måte, sett Lofoten litt på kartet, altså det er jo ikke Lofoten alene, men der er jo en rekke festivaler som kanskje ikke er gigantiske, men når man ser på mennesken som trekkes til disse festivalene, så er det ganske, altså, ja, der vil jo være en stor del av befolkningen som tenker, ok, det her assosierer jeg ikke med, det her interesserer jeg ikke med, men så er det kanskje det som er det fine med Lofoten, at det tiltrekker seg en ganske sånn spesifikk gruppe mennesker, og da for eksempel da Trevarefabrikken, Trevarefestivalen, eller Trænafestivalen, nå er jo ikke det Lofoten, men det er jo litt sånn den samme tendensen. Hva andre type møtesteder er der rundt om på Lofoten, som er kanskje litt sånn hipp? Man har, som du sier, det er alle store festivaler, og til alt fra pianofestival med klassisk musikk til liksom andre musikkfestivaler, og stor, litt større og helt små. De prøver seg sånn frem og tilbake med sånn alofestival og små ting. Men, og det er det som er artig, at det kan tiltrekke seg
det kan tiltrekke seg noen folk ganske langt unna, og så tiltrekker det seg jo lokalbefolkning. Det er det som er artig på, det, sånt, på sånne sted, at lokalbefolkning sånt, møter opp, at folk er, når det skjer noe, så skjer det noe, og da, og det er det som blir, blir artig, at det ikke er, alt er på en måte inkluderende. Sånn sett så kan jo, man kan bo i en by og oppleve masse spennende, og det skjer veldig flotte ting hele tiden, men der kanskje går man så fort bort i sine egne grupper og, og møter ikke mennesker utenfor sine det er en fin vinkling sin egen kleskode oss bodde i Berlin en stund og det var jo i tidlig på en måte i livet vårt av vår på en måte kunstneriske utvikling og vårt mindset, men oss følte på et tidspunkt at selv om oss elsket det og trivdes veldig og har mange av våre beste venner der, så måtte oss ut, fordi miljø, altså der er så mange kreative miljø, at du mistet nesten litt trua på deg selv. Fordi hvordan skal du klatre opp blant alle disse plantene som allerede klatrer milevis over det, og få litt lys? Så det er jo kanskje ikke et problem man har i Lofoten, at her kan man virkelig på en måte gå den retningen man vil og stå ganske ut for den retningen. Det er nok et ganske åpent samfunn her, tenker jeg, med åpent for liksom at folk skal gjøre forskjellige ting. Jeg tror det er en lang tradisjon egentlig i Lofoten, så sånn at jeg tror det er en veldig fin plass å komme til, og det er jo masse folk som flytter, så det når man snakker om Lofotværingen og at Lofotværingen er åpen og imøtekommende, så er det jo ikke bare Lofotværingen. Vi har jo folk fra hele verden som bor her. Så, men det er en egen mentalitet i kanskje Lofoten, men også i Nord-Norge, så, som er litt annerledes enn i resten av landet. La oss bevege oss litt inn på videre entreprenørskap utover turisme, men før oss lukker det turismekapitlet, jeg har jo vært ganske aktivt og engasjert meg her i Ålesund og Sunnmøre rundt tematikken og debatten rundt cruise-turisme. Og spilte senest i går inn en ganske stor podcast med flere aktører her i byen. Og for meg så er det et stort nei. Altså jeg skjønner den på en måte trafikken det skaper. Men jeg tenker, mitt inntrykk er at i Lofoten så er det en ganske annen type trafikk. For altså tilfellet her i Ålesund så er det gjerne at man har liksom hver dag type 10.000 mennesker som går inn og ut og springer rundt for å ta bilder, og så er byen egentlig bare som en sånn siluett, en simulasjon som man går rundt i, og så det er nesten som lokalbefolkningen rømmer for å unngå dette presset. Kan det sammenlignes, eller er det litt annerledes i Lofoten? Det er vel kanskje litt mer langtidsreisende biltrafikk? Det er begge deler. Cruise-turismen er stor her på Vestvågøys, så kommer det jo i sesongen cruisebåter hele veien inn den Boksnesfjorden, som ser veldig flott ut når du kommer havveien inn. Og da kommer cruise-turisterne i land, og kanskje tar de kanskje en buss og ser seg om på Vikingmuseet, eller de kan også gå langs veien og langs bilveien og E10 for å se litt av Leknes og Gravdal. Det man opplever mest av, og det som er størst, det er jo, kan du si, ja, de kommer for så vidt via cruisebåten også, men det er jo sant, bussturister og også mobilturisme og leie bil og kjøre gjennom. Kanskje kommer de inn Svolvær og så kjører de ut til Moskenes og drar videre derifra. Virker som det kanskje er litt mer spredt, at turismen på en måte sprer seg litt mer ut naturlig, fordi der er ting å se i alle hjørne. Rådet er litt sånn. Jeg tenker det er utfordringer med alle typer turisme, men den andre type cruise-turisme i Lofoten enn i Ålesund, der Ålesund i seg selv er destinasjon. Ja. Mens i Lofoten er det mange ting de skal se. Men klart, er du på et av de stedene der det er veldig vanlig å stoppe en buss, så har du en del cruise-turister i løpet av en dag som skal se på. Jeg også gleder oss veldig til datteren vår, Sakira, skal begynne i barnehagen i Sørvågen, og så drev hun tuller litt med det. Kanskje dere kan hjelpe med oss tror jo at hun kommer til å snakke Lofotværing. Ønsket det og synes det hadde vært veldig kjekt, men hvordan hadde folk uttalt navnet henne? Hun heter Sakira, hadde vært sånn Sakira. Ida.
Shakira. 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 Det blir gøy. Også øver litt på allerede. Driv å si det til familie at nå må dere begynne å endre uttalelse her, for hun kommer ikke til å bli vant med sånn som dere kaller. Det blir gøy. Også gleder oss veldig da. Men entreprenørskap i Lofoten. Hvis vi går litt utenfor den, altså turismen, tenker jeg litt sånn, selv om det veldig spennende, så det opplagt overnatting, mat, transport. Det er liksom... Det er begrenset hvor kreativ du kan være. Selvfølgelig, der er folk som er kreative i retning av surf og ski og matopplevelser og sånne ting. Men hvis vi ser forbi turismen da, og ser forbi det tradisjonelle fiskeoppdrett og sjøtransport, hva skjer? Hva skjer på Lofoten? Jeg tenker jo Lofoten er litt spesielt. Jeg må kanskje ta litt sånn forhistorien. Jeg jobber jo i et prosjekt som jobber med tilflytting, og Lofoten er veldig spesielt fordi de som flytter hit kommer ikke fordi at det er en jobb, mange av de. De kommer fordi at de ønsker å bo her. Og det gjør at folk gjør veldig mye rart her, veldig mye forskjellig. Og det mest ekstreme jeg har opplevd var at det kom en sirkusartist her og lette etter jobb. Og jeg tror ikke hun tenkte at hun skulle jobbe på sirkus. Men det var liksom et sånt øyeåpner at her har du en person som har gått på de mest prestigetunge sirkusskoler i Europa, kanskje i verden. Og så kommer hun hit. Hun ble bartender. Sånn at, ja, akkurat hva som skjer, jeg tenker det skjer kjempemye spennende innenfor masse forskjellige næringer, og masse gründere som gjør ting som er på en måte nybrottsarbeid. Er dere inntrykk av at det er mange digitale nomader også, som bosetter seg på Lofoten, rett og slett fordi det er der de har lyst til å bo, men inntekten kommer egentlig en helt annen plass fra? Ja, jeg tror det er. Vi har noen av de, vi skriver om noen av de. Det er jo noen som, noen blir jo ikke så lenge da, og leier kontor og reiser videre, men du har jo også en del sånne, du har teknologifirma, ikke sant, som utvikler ulike apper og sånt, og det er jo forskningsmiljøet, sånn som denne Salt, ikke sant, de er jo selvfølgelig knyttet til havet, og Lofoten, men lagt utover det da. Så det er en del av det. Jeg tror jo at noe av det som kan skje fremover i Lofoten, som er litt spennende, kanskje er jo at det blir mer sånn mangsysleri og type vekselbruk. Altså for eksempel, i det tradisjonelle jordbruket sliter jo, ikke sant, i og med at man har så store gårdsbruk, det legges opp fra politisk hold til det, og det er det som liksom er utviklingen, at det blir større og større gårdsbruk, mens her i Lofoten, hvor gårdsbruk må være mindre for å fungere, liksom, med dyr som går opp i fjellet og det er lange avstander og kommer seg rundt med traktor og sånn, så er det jo likevel noen som har satset på sånne, de sånne alternative ting med dyre oster og den type ting. Fremover så blir det antagelig mye mer sånn at det her kan skje. Det er liksom noe som kan skje, at man kan kombinere flere ting, at man kan, ikke sant, at nettopp du kan drive med litt utleie, og så kan du drive kanskje gårdsbruk, og så kan du kanskje koble deg opp mot noe annet. Altså, det er jo på mange måter en veldig spennende... Det er tendenser til det, det er håp. Ja. Ja, det er jo en veldig spennende form for næringsvirksomhet, akkurat det der, en sånn mixed hybrid digital. Jeg kjenner veldig mange mennesker i verden som har skapt veldig gode og trygge levevilkår for seg selv, på veldig mange bein å stå på. Senest nå så var vi på besøk, kanskje skal vi feire 30-årslaget der i Nordfjordeid, et homofilt ektepar som driver en gård der som heter Sølvane gård. Utrolig kult konsept. Operasanger og andre mann, bakgrunn i veldig mange kreative prosjekt, fått odel på gården han ene og bygd fantastisk spisested. Altså, jeg har bygd som heter Kandal, ingenting som skjedde der før. Nå er liksom Kandal the place to be. Rundt Nordfjordeid, de har vent hver lørdag, og de står jo på veldig mange bein. De er jo det, de har jo på en måte sine konsulentoppdrag utenfor, de driver gården, de har inntekter på utleie, og jeg tror nå er de oppe i 12-14 ansatte i sesong, og det er på et par år. Så jeg er jo en av de som har veldig trua på at for å bygge tettsteden, ikke bare i Lofoten, men hele Norge. Men akkurat nå er mitt hode på en måte veldig fokusert på Lofoten, og den der
kan du ha noe digitalt å stå på som du er, så du på en måte blir uavhengig av og kan ta risiko, og så kan du bygge sesongbaserte enkle inntekter gjennom noe som inspirerer deg og som er gøy, der du bruker liksom din fulle karakter, din væremåte, for å skape noe eksklusivt som er, og ofte så er folk villige til å betale veldig dyrt. Altså det må ikke være knalldyrt, det er ikke det som er målet, men hvis man ikke er presset til å måtte tjene penger i morgen, men på en måte kan tenke langsiktig, så er det utrolig hva som går. Og så har jeg vært med på mange spennende prosjekter utenfor Norge, og jeg har gjort en del i Norge der, for eksempel etablert ledelsesutviklingsprogram og kurs som på en måte store selskap internasjonalt og i Norge investerer i for å sende sine gruppeledere for å få en litt sånn annen type opplevelse. For eksempel da reise til Sunnmøre i 5 dager, bli presset på en topptur og surfe og sånn, men EU har strategisamling. Så det, jeg tenker det er så utrolig masse muligheter på Lofoten, og spesielt når det er på en måte så differensiert allerede, og folk er så knyttet som det virker som. Og det du beskriver, det er jo egentlig fiskebondesamfunnet, der man fisket når det var fisk, ja. Og så hadde man sau når det var mulig å slakte sau. Og folk gjør jo det fortsatt. Det var kanskje en periode frem til nylig der det var vanskeligere å kombinere forskjellige typer næringer, fordi at alt var så spesialisert. Men nå ser vi jo på en måte at det etableres guidefirma der de guider i Lofoten halve året, og så reiser de til Patagonia eller Kanada, ja, og så guider de der. Så veldig det gjøres jo egentlig i veldig stor grad rundt omkring. Ja, kul. Ja, ja. Fra litt sånn den type virksomhet til det tradisjonelle da, fiske, transport, oppdrett er der vel en del ute på Lofoten. Jeg er jo personlig veldig stor, jeg har utrolig stor trua på landbasert oppdrett. Altså, jeg har sett så masse spennende skjer rundt om i Norge, og selv investert, og har selv lyst til å bryne meg litt på det på Lofoten. Hva skjer i den blå næringen? På Lofoten, er det mange som snur snuten mot nye ting? Det er, ja. Landbasert oppdrett har vi jo ikke sett så mye til. Det er jo også at det viste seg jo kanskje å være litt vanskeligere enn man tenkte miljømessig. Altså man tenkte det skulle være en stor gevinst, men det tar jo av dyrebart landet og sånn da. Men det er helt klart at det er mange som har snust på liksom nyvinning og nye næringer og ny industri der, ikke sant? Jeg er overbevist om at det kommer en eller annen form for industri, mer sånn for eksempel bruk av tang og tar. Vi har jo et selskap som heter Lofoten Seaweed Company som høster tang. Det er noen som har selger og lager for sånne fine produkter der, så og så har man, det er jo folk som har snust på sånn algeoppdrett som er, ikke sant, men det ble kanskje ikke noe av, jeg vet ikke hvor det går med det, og krampefiske var det en del av, ikke sant, det er jo masse sånne uregulerte arter som tradisjonelt ikke har blitt utnyttet her, men som egentlig kan man har på en måte både høyre sør og nord av muligheter. Ja. Så jeg er sånn at man trenger bare å være føre var og få i gang noe og se liksom mulighetene som ligger der og hvordan det her må reguleres for at det skal skje på en bærekraftig da, eller en forsvarlig måte da. For jeg er så overbevist om at det er liksom nesten bare et tidsspørsmål før vi får mer av det. Litt sånn kritisk spørsmål, er det kapital på Lofoten? Altså, nå spør jeg veldig direkte, og det er jo ikke sikkert at dere har gode svar, men jeg tenker veldig mange som lytter er jo interessert i det her. Er det folk med penger på Lofoten som man kan knytte seg opp til og er villige til å bygge, eller må kapital inn utenfra? Vi bruker å gå til Sunnmøre og hente kapital der. Nei, det er nok så, litt kapital. Det kommer så, an på... Så jeg lurte å komme med pengene full av penger da. Litt grann. Ja, da, vi venter det. Vi tror at alt blir ordnet seg når du kommer oppover. Ja. Jeg skal nok være med å dra litt grann, men det er jo kjekt å høre på en måte hvor jeg står. Men i Tromsø og Bodø, altså, skjer det ting? Eller kommer liksom all kapital sør fra når det er store ting? Jeg tror det kommer litt an på hva du utvikler. Jeg tror tradisjonelt sett her i Lofoten så er det en tradisjon for å utvikle fra bunn av de der skritt-til-skritt-tilnærmingene. Og så tror jeg i forhold til
til på en måte nye næringer og fiskeri, så har man også en sånn utfordring rundt arealtilgang, fordi at det er veldig knappe arealer her. Men så ser jeg jo sånn, så du har jo Nordli-konsernet som er verdensledende på antibiotika til fisk, for eksempel. Ja. Det har jo kanskje vært noe kapital inne der, men det er jo en sånn bedrift som er blitt et milliardkonsern. Ja. Og har utviklet seg. Du har Lofotprodukter som har utviklet foredling av fisk, og er også blitt et milliardkonsern. Også da med hjelp fra kapital andre steder. Men det er jo fortsatt lokalt eid og er godt forankret her. Sånn at det er jo mulig å gjøre på en måte milliardbusiness her også. Ja. Og så er jeg kanskje mest vant til at folk starter med knappe null, og så utvikler det seg til 10 arbeidsplasser. Men jeg tenker jo, det er jo noe av det mest spennende, at der er mange folk som flytter til, litt variert bakgrunn og nettverk og sånt, og da kan det jo skje sånne type fusjoner som man aldri kunne tenkt skulle skje. Mm. Og så ser vi ser jo at det dukker opp kjente navn med, som vi vet på en måte figurerer på listen av Norges mest rikeste folk, sant? Og skal gjøre ting, starte gård og sånt der. Så vi ser jo at interessen rundt å gjøre den type investeringer i Lofoten også er til stede. Og så er det på en måte kanskje alltid et spørsmål om når bør det skje? Bør det på en måte... Ja, hvordan beholder du eierskapet og kontrollen av det du ønsker å lage? Men er der på en måte, kan du si, reduksjon i skatt og avgift og sånne ting som trekker folk? Er det der den store bonusen ligger, eller? Jeg vil si nei, kanskje. Jeg vet ikke om folk er opptatt av det. Men jeg tror nok når du har startet denne bedriften din, så tror jeg du er veldig fornøyd med litt lavere skatt, eller lavere avgifter. Men jeg har ikke inntrykk av at folk kommer strømmende til Lofoten fordi at du får differensiert arbeidsgiveravgift. Jeg vet ikke hva han... Ja. Kan Bjarne finne sine intervjuer? Neida, nei. Det er jo de som vi intervjuer som kommer til, altså kommer strømmende til, det er jo mye sånn som de vi har snakket om før, som har forskjellige små ideer og som tar seg til. Og de som har slått seg opp og blitt stor, som er jo som Ørjan er inne på her, det er, du har de laksoppdretterne som begynte å bygge ut det, så har du en del... Særlig den Steam som er en kjempebedrift som er tilknyttet av laksenæringen, så har du ellers de som liksom har penger her som vi er vant til å gjøre ting sånn, med penger. Det er jo folk som har bygget opp sånne byggefirmaer, ikke sant, snekkere og begynte med noen lastebiler, og så er de stor lokal da. Så det er en økonomi som er bygd stein på stein. Ja, men så det er jo litt spennende. Det neste skritt, ikke sant? Hvor går det? Er det noe av det her som er såpass stort at det er noen som snuser på, skal de kjøpe opp, og, ikke sant? Hotellkjedene selvfølgelig, de er jo her da, utenfra. Ja. Og de er jo overalt da. Kjedene er jo overalt, så det er noe. Kjem ikke unna det. Men for å litt sånn avslutningsvis gå inn på... Tilbake der oss begynte unge menneske tilflytning Lofoten. Jeg liker jo å se litt utenfor Norge. Er Lofoten på kartet? Finnes det noen steder i Lofoten? Leknes, Unstad, Henningsvær? Altså, er der miljø der man tenker, wow, det her er en boble som jeg ikke tenkte å komme og finne her ute? Tenker jeg, hvis du drar til Stamsund og hører om teatermiljøet i Stamsund. Ja. At de har en av Europas sterkeste kompetanse på dukketeater, for eksempel. Tre teater på 1000 mennesker der ute. Sånne der historier. Ja. Tenker du Henningsvær med klatremiljøet der er på en måte kjempelangt fremme i hukommelsen til folk. Så fugletitting på røst. Og du har... jeg tror du har mange av den der type eksempler. Også ting man egentlig ikke skulle tro finnes, sånn som Lofoten Seaweed, som Bjarne nevnte, som egentlig gjør noe ingen andre i Norge har gjort. Så jeg tror det finnes flere. Jeg tror kanskje Bjarne har sett med noen på tunga. Så har du den nevnte pianofestivalen, Lofoten Internasjonale Kammermusikkfestival, som trekker de aller største utøverne fra hele verden hit opp da.
det er litt pussy å spille på sånne gamle Steinway. Så har du jo, og når du snakker om Henningsvær, så er jo hele, ja, hele miljøet der. Altså, du har jo det her, du har kvalforskere, og du har, altså, og så er det det at ja, alle disse her små bedriftene som liksom som lever mye av turisme, men som skaper et sånt veldig livlig sted, ikke sant? Det finner du jo mange steder. Unstad er jo den surfingen, den er jo kjent nå etter hvert blant mange, ja. Nei, teateret på Stamsund er notert. Det visste jeg faktisk ikke om selv, så det skal jeg lese mer om, og helt sikkert besøke. Ikke teater, det er tre teater faktisk. Tre teater og en festival, en teaterfestival. Så der er masse boble da, og dyp inn i og utforske med andre ord. Hvor ligger potensialet 50 år frem i tid? Jeg tenker jo, og så har jeg jo vært innom en del eksempel på næring som folk har vært med, men så er det jo på en måte vært en dårlig skjult hemmelighet, det er jo at Moskenes kommune i konkurs, at det er skjedd, altså, det er både opp- og nedturer, og økonomi er nok en veldig viktig del av begge siden. Om 50 år er det, jeg ble jo veldig imponert over en industri som jeg visste veldig litt om, men har prøvd å lese meg opp og besøke og møte folk, og det er jo, jeg vet ikke om dere visste hvor stor Stavanger-området Rogaland var på eksport av sand, morene sand. Ja. Visste dere noe om det i det hele tatt? Altså, det er utrolig mange bønder rundt om Stavanger som omtrent et helt generasjonsskifte fra på en måte 60-70-tallet og ut frem til nå, det er fortsatt mange utbygger som har solgt sanda som er under tomta si, for der hjemme, og er sett på kartet at her på Sunnmøre, og antageligvis i Lofotnøs, så er det veldig mange lignende daler med lignende type morene sand, der det er på en måte har solgt 50 meter sand under hele tomta si, og så utover 20, 30, 40 år så har folk komplett liksom flyttet jord, trær, hus, bygg og tatt ut sanda. Og der er mange både kommuner og privatpersoner som har tjent så gode penger på dette at de omtrent ikke jobbet hele yrkeskarrieren sin. Så er det sånne ting jeg tenkte at oi, skal titte litt etter sand der oppe. Ja. Ja, nei, det er artig. Nei, jeg er som sagt, jeg er overbevist om at det kommer noe slags mer slags industri da på fra havet av noe slag, om det blir alge og tang eller krabbe og andre former for bølgekraft og tidevannkraft må jo, og det, har jo vært utprøvd her av det lokale kraftselskapet, Lofot Kraft, så de er nok, om 50 år så får vi jo tro at det er noe der. Og så håper jeg jo, jeg håper virkelig å satse på at liksom turistnæringen har klart å utvikle seg liksom på en skånsom måte, at i stedet for å bygge ut med massevis med nye strandhotell og sånt, så har man klart å utnytte det som finnes av gammel bebyggelse og de gamle husene. De vil at det kanskje blir en spredning av eierskapet, og at du finner en fin sånn balanse da mellom korttidsutleie og langtidsutleie, ikke sant? Så, og bare en sånn ting som en, ja. Jeg håper jo at flere satser på, jeg kan si langtidsutleie, sånn sett, altså det er jo blitt en svær ting i for eksempel land, eller kontinent som Sør-Amerika eller Asia, så er det jo veldig mange som driver med langtidsutleie rettet mot digitale nomader. Jeg tenker jo der er jo Lofoten en helt utrolig potensial i form av folk som har penger, er villige til å betale, som kan dekke behovet i lav sesong og være der ute og bruke det som arbeidsboble, skriveboble. Men du er inne på et veldig spennende tema der, akkurat det, liksom, hvordan skal man langsiktig utvikle turistnæringen? Jeg håper jo virkelig at det reiser i retning av kvalitet, god inntjening på det man gjør i stedet for melking. Nemlig. Ja, for det der med utleie er jo noe som er litt kontroversielt, ikke sant? Med at korttidsutleien kan fortrenge de som skulle bo her over lengre tid, ikke sant? Sånn, og de med barn som skal gå i skolen og sånt.
Men jeg tror, siden samtidig så det jo en fin biinntekt, ikke minst da sånne, hvis man tenker på hus som ellers ville stått og forfalt, kanskje, som litt sånn, ja, utenfor allfarvei, fordi man har jo sentralisering også innad på små steder, ikke sant, på små kommuner eller på øye som Lofoten er. Så reiser det, men, folk innover. Og der tror jeg det ligger mye, også en sånn smartere måte å tenke transport, altså det at ingen har startet en slags sånn kjøttelbuss enda for å ta turister til de mest populære steder, til Hauglandstranda, den ene av de mest der helse. Der er ideen å komme for. Ja. den er jo bare å starte opp. Hvis jeg gikk til politikerne og sa dette her gjør vi, og sånn gjør vi det, så vil de kaste seg over det og latt den drive det. Liksom. Så kunne man dreve en sånn elektrisk kjøttelbuss imellom. Det er veldig kult. Og kjent seg rik. Ørjan, hva tenker du? 50 år? Jeg tror det man må gjøre er å jobbe med, som man bjørner seg, de nye næringene og nye ressursene. Sant? Klima er jo i endring, så det vil måtte på en måte, noe av det vi gjør i dag vil måtte erstattes med andre typer arter eller andre typer dyrkninger i landbruket og sånt. Og så tenker jeg at via fiskeriene så har man jo infrastrukturen til å kunne jobbe med de her nye artene. Sånn at det å ta vare på den infrastrukturen tror jeg blir kjempesentralt. Så jeg tror det er litt av det man må jobbe mot, og der det ligger store muligheter. Og så klart det der med digitalisering, synes jeg også er spennende. Men jeg tenker også litt mer på en måte teknologi. Du vil jo aldri få et Silicon Valley i Lofoten, tenker jeg. Men du har på en måte en natur som gjør at du kan trekke egentlig alle typer næringer. Men at det å kunne jobbe med teknologi eller den type jobber, eller egentlig alle typer kontorjobber, tenker det er en stor mulighet man har, fordi at det er så stor attraksjonskraft i å bo her, rett og slett. Naturkjølt datasenter, vannkjølt datasenter, er jo en greie som noen prøvde seg på her på Sunnmøre. Det er visst up and coming. Altså. Så det er, som slådan er ikke folk veldig begeistret for det her, men kanskje vannkjølt, jeg vet ikke. Hvis du legger det under havet, ja. Ja, altså, der tok det en gammel mine og kjøpte opp den, og bygde ut det som på en måte både supersikkert, og, altså det var jo på en måte markedsføringen der, veldig sikkert og vannkjølt. Men det, altså, jeg tenker man kan tenke alle retninger, og jeg skjønner at det er veldig mange som, det er jo en typisk ting, early adopters, late adopters, og det vil alltid være motstand, men jeg tror de som har lyttet på en del av det også lagt ut, så merker de at oss er nok ganske futuristisk i tenkemåten vår, og tør å tenke sånn, og tenke både ting som matproduksjon, transport, energi, alle disse type tingene kommer til å se veldig annerledes ut om 50 år, og det må vel være lov å sitte i dag og tenke at hvis været fortsetter å være så bra på Lofoten som i sommer, så burde vi kanskje tenke raketter i fremtiden. Nei. Ja. Men det er jo, du nevnte, fordi i naboregionen, det er jo ikke Lofoten da, men så har, der har de jo et oppskytningssenter for raketter, sant? Det er vel kanskje Norges eneste. Og det er jo et eksempel på at sånne der ting er mulig selv på de minste plassene, sant? Det ligger på Bleik, som er en perle med en strand og alt det der. Så jeg tenker alt er liksom mulig. Det er bare liksom fantasien. Jeg tror på en måte ikke at jeg greier å se for meg sånn som Lofoten blir om 50 år, men jeg har liksom noen ideer om hva som er viktig og alt det der. Og Lofoten-tiden for å sende ut en tegnekonkurranse. Ja. Hvordan er Lofoten om 50 år, så er det sikkert kanskje på at det er noen skikkelig flinke småroller. Kanskje det blir sånne små privatraketter, sånne bittesmå, så tar man den på ryggen, og så går det. Ja, nei, men det går jo kanskje i den retningen også, at det blir mindre sånn big science, og så flere, ikke sant, transporten går jo mot det at du får droner og små fly som ikke trenger landingsplass, for eksempel, og ikke sant, det kan være i fremtiden så blir det nostalgisk å kjøre en lastebil, så da kan man drive en business på å kjøre folk rundt i lastebil for gamle dagens skyld. Ja. Jeg har jo lagt inn en sånn crowdfunding-bestilling på en privat dronekopter for å fly med opp på toppa for å rekke enda flere toppturer om dagen. Ja, det hadde vært noe av det fra balkongen hjemme med skia på beina allerede, bare blitt droppet ut.
jeg tenker det er jo en sånn, et sånn turistprodukt jeg bare venter på skal skje, og jeg håper at det skjer i Lofoten først. Det er sant, når de kommer hit og så lager de blogg, sant? Men de fleste kan jo ikke lage en videoblogg. Ja. Sånn at har du en regissør som står klar og sier at vi lager en video av din ferietur? Nei, nå tek du forretningsideen min, Øra. Det her er up for grabs. Det er ingen som det her, kommer. Det her er oss jo patentert og skulle ikke bli snakket om. Ja, det her er min idé, og mine ideer er up for grabs. Så det bør jeg peise på. Nei, men det er utrolig. Altså, jeg synes det er utrolig spennende. Og en ting som kanskje interesserer meg aller mest er jo det at jeg har en veldig sånn trua på at intelligens og kreativitet, det kommer til å bli desentralisert veldig raskt i fremtiden. Nå er jo det en sånn, det er en tøff påstand, men jeg ser det rundt omkring i verden at veldig mange flinke folk trekker seg vekk fra byene igjen. Altså, de reiste til byene, og så innså de, jo da, det var kult mulighetene jeg fikk her, det var kult å bli del av disse og disse selskapene, men jeg har så mange ideer selv, at jeg tror heller jeg skal ut og bort og på min liksom litt sånn isolerte plass for å kunne fokusere på det jeg faktisk ville bygge. Og jeg tror det er virkelig en mulighet som man skal tørre å snakke litt høyere om da. Fordi hvis, spesielt kanskje du da, Ørjan, som har jobbet med dette tidligere, innflytning, tilflytning, jeg skulle ønske man var litt tøffere i Norge, og sa, jo, her er oss få folk, her er oss litt rare og snåle, men her er det rom for å være litt syke, og du blir ikke stemplet ned for å ha de utrolig rare ideene. Det hadde vært fint å se. Men det tror jeg er på vei da. Jeg tror det. Ja, det er du rett mann til Lofoten. Oss får prøve oss. Det blir bra. Nei, men det ble veldig kjekt å prate med dere her, og se å få dekt utrolig mange spennende tema. Og takk for alle innblikker dere har delt. Det tror jeg nok veldig mange setter pris på, for å høre litt på hva som skjer rundt omkring. Det er jo litt verdensnavle der oppe, inniblant, i hvert fall om sommeren. Ja, ja. Takk for praten, det var veldig givet. Takk for at dere var med, og med det så takker oss for oss, og jeg håper at dere hopper inn i vår neste norske episode. Det blir nok en stund til det frem i tid. Det meste å si er på engelsk, men hvem vet hva fremtiden vil bringe. Navnet mitt er Georg, og jeg er hosten for denne episoden. Takk for oss denne omgang. Thank you for listening to LD Podcast. We are continuously looking for the most talented innovators. No matter your background or expertise, shoot us an email at high5@ld.studio with your skills and portfolio.